Ja, godt å være sammen igjen. Og ja, la oss be. Himmelske Far, velsign ditt ord for oss i dag. Vi priser og lover ditt hellige navn. Takk at vi kan få høre som disipler. Vi er ikke bare ute etter å få en intellektuell kunnskap. Vi er ikke ute etter å kunne repetere som en papegøye. Vi er ikke ute etter å lære noe videre til andre, men vi er interessert i å bli lik deg, Jesus, og bli som vår mester. Gi oss at vi kan høre etter din stemme i dag på den måten. I Jesu navn. Amen. Så på stevnet i sommer så talte jeg ut ifra Romerne 5 og Romerne 6 uten å gå så veldig dypt i materien, så jeg tenkte at før jeg går til vanskelige vers i kapittel 7, så vil jeg i hvert fall ha en runde til i kapittel 6. Og vi så jo i kapittel 5 at fordi Jesus elsker oss først, så har vi nå blitt forsonet med hans sønn. Vi har fått et nytt liv. Det nye livet som er Jesus, det er mer kraftfullt, mer innvirkende enn det adamittiske livet som vi hadde i utgangspunktet. Nå er vi ikke lenger i Adam, men vi er i Kristus. Og da ser vi at noen da hadde denne innvendingen allerede den gang, at ja, men da kan vi jo bare fortsette å synde. Fordi hvis det er bare sånn at Gud tilgir oss ubegrenset, så vil jo det bare bringe ære til Gud hvis vi synder og får tilgivelse. Og noen tror at kristne har den holdningen til livet, og noen kristne har kanskje feilaktig gitt det inntrykket til andre, at kristenlivet handler bare om at jeg synder og faller og støtter synden like mye som andre, men forskjellen på meg er at jeg får tilgivelse. Haha, det får ikke du. Nærmest sånn. Men det sier Paulus absolutt ikke, slett ikke. Han bruker de sterkeste benektelsen i det greske språket, da i vers 2. Og så handler da hele kapittel 6 om dette videre, om dette nye livet og hvordan det ser ut. Og for dere som ikke var på stevne, så fortalte jeg en historie der om en ung kvinne som levde på 1800-tallet, som kom fra en rik familie. Lillas Trotter, hun kunne blitt en av de beste malerne i England i sin generasjon. Men hun valgte heller å bli misjonær i Algerie og leve blant fattige muslimer der og hjelpe dem. Og hun beskrev da hvordan en gang hun var på ferie i Schweiz, så hun da hvordan sollyset skinte på en løvetann i en som sto i en mørk krok, og hvordan da sollyset gjorde denne løvetannen vakker. Hvis noen nå i denne uken, så har jeg sett en film som ble laget om Lillas Trotter for noen få år siden, som ligger på YouTube. Så det vil jeg anbefale. Der kommer det mer fram hvordan hun
fikk nåde til å bringe ære til Guds navn. Og så da, noen år senere, så var det en amerikansk kvinne som leste denne historien, og så skrev hun da sangen Turn Your Eyes Upon Jesus, på samme måte som løvetannen fikk et fornyet liv og ble vakker i sollyset, så kan vi få lov til å vende oss mot Jesus og bli forvandlet. Så det, hvis dere vil høre mer om det, så må dere slå opp talene fra stevnet. Det som jeg tenkte vi skulle se nærmere på i dag, var siste del av kapittel 6, og særlig slutten av vers 19. Men jeg leser fra vers 12. La altså ikke synden herske i den dødelige kroppen deres, så dere følger kroppens lyster. Og her ser vi jo at Paulus, han hadde de samme erfaringene som oss, at selv om vi har blitt, selv om vi har kommet til tro, selv om vi har omvendt oss, selv om vi har latt oss døpe i vann, så har vi fortsatt lyster i den dødelige kroppen. Og når han sier den dødelige kroppen, så forstår vi at det er kroppen som vi kan ta og føle på. Det er den kroppen som blir sliten når vi trener, og den kroppen som blir støl etter at vi har trent. Den kroppen er veldig dødelig. Det trenger vi ikke å tvile på. Og den kroppen har lyster som når de lystene blir holdt under selvkontroll, så er det jo bra. Det er bra at vi har lyst til å spise, for vi trenger mat. Det er bra at vi har lyst til å få intimt samvær med en kvinne hvis man er mann. Fordi at det trenger å bli ekteskap, og det trenger at nye generasjoner blir født. Men de samme lystene som altså er gode når de er innordnet Guds vilje, de blir ikke bare usunne. Det første trinn er at de blir usunne, neste trinn er at, og veldig raskt, så leder det oss inn i synd. Når de lystene får lov til å regjere. Så derfor skriver Paulus videre, still ikke lemmene deres til tjeneste for synden. Lemmene, det er altså kroppsdelene. Still dem ikke til tjeneste for synden som våpen for urett. Men still dere selv og lemmene deres til tjeneste for Gud som våpen for det som er rett. For dere var døde, men er blitt levende. Synden skal ikke herske over dere, for dere står ikke under loven, men under nåden. Hva så? Skal vi synde fordi vi ikke er under loven, men under nåden? Slett ikke. Vet dere ikke at når dere går i tjeneste hos noen og adlyder ham, da blir dere hans slaver? Dere blir enten slaver under synden, og det fører til død, eller slaver under lydigheten, og det fører til rettferdighet. Men Gud være takk, dere som før var syndens slaver, er nå av hjertet blitt lydige mot den lære som dere ble overgitt til. Dere ble satt fri fra synden og er blitt slaver for det som er rett. Jeg bruker et bilde fra dagliglivet fordi dere er svake av kjøtt og blod. Før stilte dere lemmene deres til tjeneste for urenhet og urett, og det førte bare til mer urett. Men nå skal dere stille lemmene til tjeneste for det som er rett, så dere kan bli hellige. Så han legger merke til at han gjentar seg, han belyser dette fra forskjellige sider, og gjentar det delvis seg selv. Det her som vi leste i vers 19 ligner veldig mye på det som står også i vers 13.
Den gang dere var slaver under synden, var dere fri fra det som rett. Hva slags frukt høstet dere da, slik som dere nå skammer dere over, for det fører til død? Men nå dere frigjort fra synden, og blitt tjenere for Gud, og frukten helliggjørelse, og det fører til evig liv. Syndens lønn døden, men Guds nådegave evig liv i Kristus Jesus, vår Herre. Så her peker Paulus på flere ting som skal hjelpe oss til å se hvilken stilling vi i Jesus. Han skriver at dere var døde, men blitt levende. Og da har jeg ofte sett for meg det bildet at jeg vokste opp på Vestlandet ut mot Nordsjøen, og ofte som barn så var jeg ute i en liten jolle med noen få hesters motor, kanskje sammen med en venn. Og hvis det da begynte å blåse opp, så kunne man føle seg litt usikker. Og hvis man da hadde havnet på sjøen og låget der, og det var kveld og det ble mørkt, og vanntemperaturen ikke sånn, sånn som i Oslofjorden, man trenger ikke ligge lenge før man er nær døden. Men hvis det da kom en redningsmann i et helikopter og dro oss opp, eller det kom en annen båt og dro oss opp, da det ville vært som om du var død, men du ble levende. Og da var det ikke sånn at hvis den mannen spurte meg om en tjeneste neste uke, så hadde jeg ikke tenkt, jeg må tenke litt på det. Fortjener du det, eller? Nei, jeg har, egentlig så skal jeg bare spille data, eller? Men man får en, når man har blitt reddet av noen, så får man lyst til å tjene og gjøre gjengjeld. Så det det ene, det den Paulus peker på det som allerede har skjedd, og så peker han også på det, hva vi gjør med kroppen vår, det må også styres av de konsekvensene som handlingene får i fremtiden, for han skriver her at det som vi gjør, det gir en frukt. Det som vi gjør får følger, og det som vi gjør har en lønn, en fremtidig konsekvens. Og så peker han altså på dette herlige, at når vi da som nye mennesker i Jesus fremstiller kroppen vår som et våpen for det som rett, så gjør det at vi blir mer og mer kjent med Gud. Det fører til evig liv. Jesus har gitt oss definisjonen på evig liv. Dette er det evige liv, at dere kjenner ham. Så det er ikke bare noe som skjer i fremtiden, men det er noe som allerede her og nå er med på å forvandle vårt liv. Jeg vil at vi skal se på tre vers fra det gamle testamentet. Fordi hvis vi holder oss til det som jeg vil ha som hovedtema, og det å stille kroppen til tjeneste for det som rett, eller til fremstille kroppen til, som en våpen for rettferdighet, så vil jeg at vi skal lese i Jesaja 1, 17.
For når vi hører at vi skal fremstille kroppen for det som rett, så tenker vi, så det lett for at vi tenker veldig sånn lovisk på det. Det betyr ja, det betyr at jeg ikke skal stjele, at jeg ikke skal bryte ekteskapet, og at jeg, så det noen sånne ting som jeg ikke skal gjøre. Men det som allerede i det gamle testamentet, så ser vi at det som profetene peker på som det rette, det er noe, det er en aktiv handling. Paulus sammenligner det med et våpen eller et instrument. Kroppen vår skal bli et instrument til det som rett. Og det er så fantastisk. Så det i Jesaja 1, kan man lese fra vers 16. Vask dere, gjør dere rene, få de onde gjerningene bort fra mine øyne, hold opp med å gjøre ondt. Ja, det skrev Paulus om i begynnelsen av kapittel 6. Dere er jo døde. Når dere ble begravet med Jesus, så døde dere bort fra det onde. Hold opp med det. Men så fortsetter Jesaja i vers 17. Lær å gjøre godt. Søk det som rett. Hjelp den undertrykte. Vær forsvarer for farløse. Før enkers sak. Ser dere at dette er en annen måte å være rettferdig på enn den som bare passer på at man ikke bryter lovene i samfunnet, eller lovene i en menighet. Dette er en rettferdighet som forsvarer de svake, som går aktivt ut i å hjelpe den undertrykte. Så Paulus var dypt inne i Jesaja-boken. Derfor i skriftene til Paulus er det masse sitater fra Jesaja. Så når han skriver, fremstill kroppen din som et våpen for det som rett, så tenker han på dette. Søk det som rett, hjelp den undertrykte, vær forsvarer for farløse, før enkers sak. Så når du, det betyr ikke at alle kristne på hele jorden skal hjelpe den samme enken, men kroppen din og min har blitt et instrument til å hjelpe der som Gud viser oss og fører oss. Der som vi ser et behov, der som vi ser noen som blir undertrykt, der som vi ser noen som er farløs, der vi ser noen som trenger godhet med fasthet i livet sitt. Der kan vi si, Herre, bruk meg. Så du som er storesøster i en familie, du kan bli et instrument for de yngre søsknene dine, som Gud bruker til å fremme det som rett. Og så kan vi gå til Mika, profeten Mika, og kapittel 6. Den er så liten at du lett blar forbi den, men hvis du har sett Jonas, så er det rett etter den. Og hvis du har kommet til Nahum, så er det kommet for langt. Mika 6, og vers 8. Han har kunngjort for deg, menneske, hva godt det er, og hva krever Herren av deg? Bare at du gjør rett, viser trofast kjærlighet,
og vandrer ydmykt med din Gud. Så her ser vi også et av disse profetiske bildene av hva det vil si å være et våpen for rettferdigheten. Å være et våpen for rettferdigheten er ikke bare å tårne frem med sannhet, men den går sammen med trofast kjærlighet og ydmyk vandring. Ja, så kan man se Jeremia. Så vi var i Jesaja, og da er det Jeremia kommer rett etter Jesaja. Vi skal gå til Jeremia 22. Og vers 3. Så sier Herren, gjør det som er rett og rettferdig. Berg den som er ranet fra undertrykkerens hånd. Her har vi det igjen. Rettferdighet er ikke bare det å la være å stjele, men rettferdighet er å berge den som er ranet. Dere skal ikke være harde og bruke vold mot innflyttere, farløse og enker. Dere skal ikke øse ut uskyldig blod på dette stedet. Så dette er bare noen eksempler som jeg tror at Paulus da tenker på, og som leserne hans, i hvert fall de jødetroende leser, eller ikke jødetroende, men de Jesus-troende medlemmene av menigheten i Roma som hadde jødisk bakgrunn. Men nå skal dere stille lemmene til tjeneste for det som er rett, så dere kan bli hellige. Og da vil jeg også se på et uttrykk der, nå er jeg tilbake i Romerne 6, der står det i vers 17, men Gud være takk, dere som før var syndens slaver, er nå av hjertet blitt lydige mot den lære som dere ble overgitt til. Og det verset har jeg hørt forkynt, i hvert fall, kanskje, om det ikke ble uttrykt sånn, så i hvert fall satt jeg igjen med inntrykket av at dere må passe på at dere holder fast på den lære som er i denne menigheten, og som har vært i denne menigheten, eller som broder A eller broder B skrev en gang for så og så mange tiår siden. Men det kan jo umulig være det som Paulus. Det er ikke den lære som den menighetsgrunnleggerne hadde, som man skulle av hjertet være lydig mot. Men den lære som de første kristne hadde av hjertet blitt lydig mot, det var jo den lære som Jesus selv kom med. Så det er det som Jesus sier om rettferdig liv, som er vår, som er det som vi skal av hjertet være lydige mot. Vers 18. Dere ble satt fri fra synden og er blitt slaver for det som er rett. Og vi må også lese i vers 11 i Romerne 6.
På samme måte skal dere regne dere som døde for synden, men som levende for Gud i Kristus Jesus. Og i noen engelske oversettelser så står det reckon yourself. Og det betyr at man skal, og i noen amerikanske dialekter så sier man det, I reckon, det betyr jeg mener, ikke sant? Men når du sier I reckon, da betyr det jeg mener. Jeg mener at jeg er død for synden. Og jeg mener at jeg er levende for Gud i Kristus Jesus. Ikke bare det at jeg mener det, men altså, jeg er viss på det, jeg tror på det. Jeg tror det. Og det er den innstillingen vi kan ha i møte med fristelsen. At det som nå frister meg, det er jeg død for. Jeg har fått et nytt liv i Kristus Jesus, og jeg er under nåden, så nå trenger ikke synden herske over meg. Hvor det står, skal vi se. Vers 15, skal vi synde fordi vi ikke er under loven, men under nåden? Slett ikke. Nei, vers 14, synden skal ikke herske over dere, for dere står ikke under loven, men under nåden. Det verset går det an å høre. Samme hvor mange ganger jeg hadde lest det, og samme hvor mange ganger du selv leser det, så kan det ikke trenge inn i oss uten ved den hellige ånd. Men jeg ber om at det må trenge seg inn i nye hjerter i dag, for det gir virkelig en forvandling i livene våre. Når vi ser at vi er blitt, at nåden setter oss fri ifra synden. Vi trenger ikke lenger å forsvare synden vår. Vi trenger ikke lenger å forklare synden vår. Men vi er på Guds side i fordømmelsen over synden, og vi kan prise Gud for at han har satt oss fri. Dere ble satt fri fra synden, vers 18, og er blitt slaver for det som er rett. Men igjen, så er det, vi trenger å, hvis du har, er noen som har fått en sang på hjernen noen gang? Sånn at det blir plagsomt. Er det bare Ruben og meg? Nei. Så hvordan kan man få han vekk? Synge en annen sang. Og sånn er det med synden, at vi kan ha så stort fokus på at jeg vil ikke ha synden i livet mitt, men vi må ikke glemme at det er Gud har gjort oss nå til et instrument for det som er rett i stedet. Vi skal synge en ny sang der vi er opptatt av å gjøre det gode, av at åndens frukt får vokse i vårt liv, at Jesu lære om for eksempel i talen på fjellet, hvordan det er godt og velsignende for et menneske å leve, det er det som vi skal ha fokus på. Og da vil
veldig mye av syndens attraksjoner og fristelse svekkes. Og vi kan virkelig være våpen for Gud. Vers 22 og 23, en gang til, så skal jeg slutte med det. Men nå er dere frigjort fra synden, og er blitt tjenere for Gud, og frykten er helliggjørelse, og det fører til evig liv. Syndens lønn er døden, men Guds nådegave er evig liv i Kristus Jesus, vår Herre. Så det Paulus og de første kristne, de levde med denne klare forventning om at de snart skulle møte Jesus. Enten når de selv døde, eller at han kom tilbake. Og det å, hvis jeg hadde ventet at Erna Solberg skulle komme til teselskap hos oss i ettermiddag, så hadde jeg dratt hjem, jeg hadde satt vann på kok, jeg hadde vaske og rydde i huset, hadde begynt å dekke bordet. Når man venter, det å vente betyr ikke bare at man passivt har en mental stilling, men man forbereder seg, og man gjør klar til det som skal komme, eller den som skal komme. Og sånn er det også i ja, jeg sa det var det siste, men Johannes skriver det sånn: Mine kjære, nå er vi Guds barn, og det er enda ikke åpenbart hva vi skal bli, men vi vet at når han åpenbarer seg, skal vi bli lik ham, for vi skal se ham som han er. Enhver som har dette håp til ham, renser seg slik Kristus er ren. Så både Paulus og Johannes er veldig enige i dette, at dette nye livet som vi har fått når vi har blitt forsonet med Jesus, dette nye livet som vi har fått etter at vi har blitt rettferdiggjort ved tro, det er ikke bare noe som setter seg ned og leve som et vanlig menneske, men det er noe som av hjertet blir lydig mot han som er vår frelser. Det er et hjerte som er interessert i å bli mer og mer til behag for sin elskede. Og det er et liv som mer og mer er villig til å la gå av alt det som ikke skal være i himmelen. Og la det som hører med til i Guds rike få vokse i oss. Så himmelske Far, la oss få stille kroppen vår fram som et våpen for rettferdighet. La kroppen vår være et instrument for det som er rett. La oss hjelpe den farløse. La oss støtte den undertrykte. La oss fremfor alt gi vårt eget liv for våre brødre, slik som du ga ditt liv, kjære Gud, kjære Jesus. Vi ber i Jesu navn, tenn oss i brann for dette. Amen.
Jeg vil heller ha Jesus, kan vi synge.